Vært innom alternativet, begge to. En herved kjører så hos maskinen. De spiller videre, og det dørt å ha gripet om å komme deg til en B-finale. Vi kjemper nå. Det har ikke vært innom alternativet. Vi har Rune også vært, og de tre bakerste har vært på alternativet. Det har det til. Jeg tror ikke dette ferdig til.